Gjør alt! Få det bort! Fred! Ordentlig fort! Wow, nå er det godt nytt år! Se på han! Han tror det er julaften brunner, liksom. Men du vil hjem og ta den. Jeg har sagt det til deg så mange ganger at det går ikke an. Du kommer til å sette deg fast i glidelåsen og alt, og da blir det belging igjen, men det orker jeg ikke. Jeg hele tiden sitter, au, au, må jeg inn og trøste. Smeik og holde på å flette håret ditt, og det gidder jeg ikke med, Fritz. Nå må du ut av det. Nå er det snart vinterkampen. Skal opp til Trondheim med nordlyse og med hele, og bare se ilden lyse over jord. Se jorden bli en stjerne. Er du et matador, eller er du prøver å være? Tar jeg den! Kuss, kuss, kuss! Så går det, Fritz. Takk, faste føtter. Du har sagt det deg, nå skal den ribba han. Hallo! Se, ser du damene sitter? Er du midt oppi noe arbeid, eller? Ja. Kan jeg ønske deg godt nyttår? Ja, godt nyttår. Å, god jenta, godt nyttår, da. Fy søren. Så hyggelig å se deg igjen. Ja, like måte. Nei, men hva er det neste på programmet nå? For jeg har hørt at det er sånn der, at det skal være sånn kamp. Sånn vinterkamp oppi. Ja, vinterkamp, ja. Ja, oppi Trøndelag. Trøndelag. Vi prater jo litt sånn, æg og dæg og mæg og... Skal du dit, eller? Nei, jeg må nok være her og jobbe med ting, jeg. Ja, det må egentlig vi også. Jeg skal fylle på vannflaska di. Ja, det må du gjøre, da. Åh, så deilig å være tilbake! Se her, den må vi jo få spist opp pepperkakker. Nei, du, nå gleder jeg meg til vinterkampen. Jeg har fått med deg de kursene, det er ganske bra opplegg. Musikkvideo! Har du sett det? Musikkvideoer og sånt nå? Og så er det sånn stagefikt. Åh! Du har sett sånne pirates og sånt med sverdet. Og så, det tredje kurset, det skal være altså minus manus. Sånn improvisasjon, vet du. Var det noen flere kurser da, Fritz? Enn de kursene der? Så, du liker deg jo sånn overkant, sånn. Må du passe på, så mister du snart resten av tennene dine. Men snart ikke en tann igjen når du sitter og trekker i deg søtsaker og pepperkakker og... Her er du tømt den for gløklasser! Og... Steppe sånn ordentlig fretsende rett inn i glefset! De går rett på årene, fetter seg innenfra, og da ligger du der, akkurat som far. Slutt da, det er bare... Er det flott? Vi vet jo hvordan det er med denne splashkampen, nei! Det er ikke splashkampen nå! Hallo! Hva er det? Ja, Tuppen! Her er det tomt, altså! Jeg har alltid hatt lyst til å få kikket litt ordentlig. Dette er kontorplassen til Joachim. Hallo! Hallo, velkommen her til Flylight! Så må du sitte her og ta notater, når du er sekretær. Og så er jeg generalsekretær. Må ha med din egen blokk opp hen. Wow, skikkelig sånn på dette. Det er fjæring. Spennst, altså. Her er masse sånn. Hvordan får jeg den opp igjen, da? Oi, den går bare ned igjen. Jeg må jo få den samme innstillingen når jeg kommer tilbake på arbeidet. Oi, Siri. Da gikk den. Oi, du er for tung! Siri, der kommer den der ribben igjen. Ribben, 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 ribben! Du kan ikke noe etter. Det var vel sånn cirka. Cirka sånn som den var. Det var ikke så gøy å være sjef, Inge. Wow! Se her! Når katten er borte, danser musene på bordet. Må du filme alt? Så går det. Vi må bare ta med denne printeren, for den er litt ødelagt. Prøv å reparere den. For vi har verktøy og sånn hjemme. En del ledninger til overs, for vi får jo det alltid med når det er sånne der, nye dekoder og... Så blir det alltid en del ledninger til overs. Det er rart, egentlig. Nei, så da får vi prøve å få liv i krabaten. Print, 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 print. Sånn. Vi skal på vinterkampen. Kommer du? Bilen står hjemme den. Flott batteri. Se her, skikkelig fangst i den, Fritz. Papirer og pulter. Det er bare å begynne å gå, ja. Vi vil ha noff. Nei. Vi er ikke Karius og Baktus. Vi er Fritz og Derek, ikke sant?
ødela det hele morgenen.